Jeg husker ikke helt lista her, for alle sier han var noe gøy. Det her er mulig, ja. Det var 50-klassing. Vi er ikke så små som de 50-klassinger. Nei. Ikke i det hele tatt. Mye større. Det var det visste. Det er vel kanskje jævla gul. Er det klar? Å, fine trekanter. Fine trekanter. Jeg vet ikke sånn det er. Altså, det der skjørtet er jo så langt oppe. Jeg følte ikke det skulle være så langt oppe. Og det er som jeg så vise på brillene deres. Ja. Hvis jeg blir bedt da. Nei.